skandus. Det første amerikanske seriefonsert i et fly i Norge. Ja, og så, de visste ikke hva lydmuren var for noe. De visste ikke hva det var for noe, ikke sant? De kalte det for... hva var det de kalte det for? Decompression. Og Troros sluttet ved hva det fly i Norge. Hun brukte lydmuren. Det komisk er at i ettertid, alt som er tydelig på at tyskerne gjorde det da, en gang i 44 uten å være klar over det hele seg. Ja, de gjorde det med disse rakettflyene og sine. Nei, jeg mener med et fly med et menneske. Ja, rakettfly. De brukte... Ja, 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 så... Ok, greit nok. Ja, de brukte lydmuren med den Messerschmitt 103. Ja, jo, kanskje et snip eller noe sånt. Nei, de brukte lydmuren... Ikke generelt. Jo, det er vi helt uenige. Nei, men det er sant, de gjorde det. Du snakker med 262. Over Østersjø. Du snakker 262, ikke sant? Nei, jeg snakker om... Nei, det er 163, mener jeg. 163... Ja, ja. Før 262 var det 163, var det ja. Det. Ja, det var ikke fly. La oss være veldig uenige, men jeg er fullstendig uenige. Men det kan vi sjekke en annen gang. Men de hadde en som heter Natter, den som ble skutt opp som en rakett. Ja, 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 ja. Og den tyder ting på gikk over på et lukum på noen tidspunkt. Han piloten er en trent testpilot, fikk beskjed av forskerne, uansett hva som skjer, ikke på veksene. Og han hadde åpnet veksene, det eneste vi fant igjen var den delen av kroppen hadde vært utenfor veksene når ting skjedde. Halvparten av venstre hånda, altså. Alt sammen annet ble til Smithers. Ja, de fant venstre, de begravde venstre hånda, altså. Jeg har kjørt opp det. Den het Natter, et eller annet. Bekke. Da vi kommer dit for neste gang, hvis vi kommer på det, skal vi finne noe ekstremt interessant. Ja, det er mye sånn toggreier også om tyskerne, liksom, De hadde jo mye tegninger også de fant, ikke sant? Men det var ikke realiserte prosjekter, og de... Vi vet når de utviklet den der Warthoggen, A10-en. Og det var ikke... Tyskerne som fant om jetmotoren, men det er en engelskmann. Ja. Men en engelsk forsvar forstod jo ikke nei, de, realiteten. Nei, vi kjører noe sånn propell, det har vi alltid hatt. Men når amerikanere begynte å utvikle A10-en, Warthoggen, med den der Gatling Gun for da? De utviklet en Gatling Gun som kunne fly, mener du vel? Ja, ja, ja. Og da fikk de tak i den der... hva heter den gamle stutehelten, han som er fløyt ned på den noen av de stutene? Tyskeren, ja. Han ble tatt over til USA, og de snakket med han om hvordan hans erfaring med å blåse helvete under russiske stridsmål. Ja, det var skøt i en tank. Han var faktisk der og ga litt innflytt i denne tiden. Ja. Men den natteren der, poenget var med den, den skulle skytes opp. Og når raketten brant ut, så poppet han nese veksla, og foran nese stod det, jeg tror det var 24 raketter som var rimelig. De var ikke autosøkende, de skulle bare søke mot den. Sky av bombefly, fyret av alle 24, og så brukte selvfengelskapet ned. Så det var jo håpløst, men det var såpass interessant at amerikanerne kappet med de flyene de tatt i, og forskjellige annet. Åja. Disse Horton-brødrene, det er jo de som er far til dette, den flygende vingen. Ja, ja, ja. Og den Smithsonian har jo en med monterte jetmotorer og greier, og de sier at han var aldri i luft, og det er Jack Northrop sin idé med flygende vinger, sier amerikanerne, men det var hårdt om brødrene, 20 år før. Du har sett de av det? Ja. Kan ikke si det var forbrukt sin tid, for igjen, den dataene de hadde ble jo, jeg tror amerikanerne fikk tak i mesteparten av det. Ja, de gjorde det. Og så snakker vi, hør da, hvem fant opp den første datamaskinen som vi kjenner nå i dag? Nå i dag vet alle sammen, det var en tysk maskin, et Z3, den ble utviklet i 1942, og den tyske regjeringen, de sa sånn, vi har ikke bruk for det, det er ikke viktig for krigsinnsatsen. Så den ble ikke utviklet videre, men den var operativ, ble ødelagt, ble bombet opp, ble bygd opp igjen. Og i 1962 så innrømte engelskmennene at den maskinen var mye bedre enn de brukte for å knekke 1902. Fordi maskinen lå fremdeles 2-3-18. Trent som jetmaskinen igjen, ikke sant? De hadde litt data, men de utviklet den da.
Men på en annen side skal jeg forstå militæret.